Dette er Rikens røst med blant annet disse sakene. Fremmelig pakistaner tusket til topputdanning på statens regning. Han legger alle kortene på bordet senere i sendingen. Gjerrige minstepensjonister nekter å dele narkotikaen sin med ungdommen. Og George W. Bush ler omsider av 11. september. Bare en liten ting før vi drar i gang for alvor her. Jeg gikk jo ut i forkant av forrige program og sa at målgruppa for Rikets røst skulle være halvgamle seksuelt aktive menn som tilbringer mesteparten av året i Thailand. Vi har fått en del tilbakemeldinger fra nettopp denne målgruppen, og de har ikke bare vært positive, dessverre. Pinlig dårlig fra Jespersen, sier VGs Jan Ovin. Systematisk sjikane, sier Jon Magnus i VG. Blir det noe morsommere nå, Otto, spør Odd Johan Nelvik i Se og Hør. Det er viktig å lytte til kritikk, ta det til seg, lære noe av det, men å tilpasse programmet til denne misfornøyde målgruppen, det blir for dyrt, rett og slett. Derfor ser vi oss nødt til å skifte målgrupper, rett og slett. Så fra nå av så kommer vi til å sikte oss inn på fordomsfrie unge jenter som tilbringer halve døgnet foran TV-skjermen. Så du skal ikke se bort fra at det dukker opp både lipgloss og hestespesial i programmene fremover. Vi får se. Nyhetsbildet den siste uka har vært utrolig dramatisk. Det er i hvert fall det jeg har hørt. De fleste av dere som sitter og ser på nå, dere følger vel sannsynligvis ikke så godt med på hva som skjer, så her kommer en oppsummering. Jeg er oppmerksom på at det kan forekomme en del sterke bilder her, og også et og annet vrient fremmedord. Det er total splid i det lille, men utrolig ramsalte kystpartiet. Steinar Bastesen nekter å gi seg som partileder, til tross for at mange i partiet mener han er for syk til å fortsette. Og i spissen for kritikerne står denne kjernesunne friskusen. Spretten mann på gravens rand. Spillegalskapen brer også om seg for tiden, nå også blant norske toppidrettsutøvere. I helgen ble skiløperen Lars Berger observert på vei til den lokale spilleautomaten med to ruller kronestykker mellom tennene. I forrige uke rykket Bondevik ut og forklarte hvordan han reagerte da kona Bjørg forlangte særeie. Men så sa jeg at selv om du er min venn, så vil jeg at ikke det skal være noe økonomisk avhengighetsforhold mellom oss for å betale. Så jeg betaler faktisk statens sats, 700 kroner fra den, og lagt ut mange tusen av egen nummer for at dette skal være ryddig. Og så ukas gladsak. Forskere lærer eldre å krysse gata på en tryggere måte. Går dette bra, skal det spennes opp liner over alle trafikkfarlige kryss i Oslo. De norske skijentene er jo i harnisk etter at tysk TV viste dem mens de skiftet etter rennet. Det er særlig Marit Bjørgen som er opprørt, og jeg må innrømme at jeg faktisk skjønner henne. For det er jo ikke første gangen hun er blitt trakassert av sprengkåte paparazzi-fotografer. Her for eksempel blir hun snikfotografert mens hun intetanende slapper av i kamuflasjebukser foran favorittkjærehjulet sitt. Og tror du ikke en jævel greide å snike seg inn i leiligheten hennes akkurat mens hun var midt oppi en utrolig privat putekrig med kjæresten? Og det verste av alt, hun kan ikke engang koble av på ski i brudekjole uten at paparazziene vil ha en bit av henne. Og George Bush er på besøk i Europa, men mange er veldig usikre på hva han egentlig gjør her. Men han gir oss en liten pekepinn på hva som er hensikten med besøket her. I'm looking for a good cowboy. Det er greit, det er Bush. Hva med denne karen for eksempel? Bush sitt europabesøk har også fått oppmerksomhet i Iran, der det har vært masse demonstrasjoner mot den amerikanske presidenten. De iranske demonstrantene laget til og med en dukke som skal forestille Bush, nemlig denne. Det kan virke som det glødende hatet mot USA kom litt i veien for det kunstneriske her, for dette ligner jo ikke i det hele tatt. Den eneste som virkelig kan føle at han har fått seg inn på trynet her, det er jo den norske komikeren Brede Bø. I det siste har det haglet med filmer om 40-årskrisa. Det nyeste eksempelet er den norske filmen 37,5. Vi i Rikets Røst mener at også andre aldersgrupper har livskriser som kan egne seg godt på film. Derfor har vi laget filmen 87,5, og her har vi traileren. 87,5, det er nå det begynner, og så blir det bare verre. Hvem er du?
Du føler deg forlatt når kona blir senil dement, samtidig som legen mener at avføringen din ikke har riktig konsistens. Beklager, Roar, men det liksom ikke... Kjennelsen er rett og slett 12 nummer for stor. Det på tide å slå tilbake. Ja, da det sport. Espen, har det skjedd noen uker, eller har det vært stille på sportfronten? Har du inntrykk av? Altså, det har jo utvilsomt skjedd veldig mye på sportfronten siste uka, men det er jo umulig å holde oversikt over absolutt alt som skjer. Ja, det skjønner jeg, men du har vel fått med deg noe antagelig? Ja, jeg har... Det har i hvert fall vært en håndballkamp mellom, det var vel... Larvik og København, og grunnen til at jeg husker det er at jeg kommenterte nettopp den kampen for TV 2, og i stedet for at jeg skal bare snakke om den her, så kan vi unne oss en liten oppsummering. Straks altså, håndballkamp mellom Larvik og København. Og på denne listen ser vi navnene på de som skal spille. Det er navn som Solfrid, Lene, Tonje, Elisabeth, jentenavn alt sammen, og det skyldes at dette er en damehåndballkamp. Det er ikke lov med menn ut på banen her, og på å si det er jo litt av grunnen til at jeg gleder meg til å kommentere denne kampen. Flotte, vakre jenter, spreke som, ja, ikke alle like flotte. Den jenta her kunne jo det på seg i frisyr i hvert fall. Og da er kampen i gang, og det er Norge som har ballen. Det er sånn Norge i hvitt som har ballen, og jentene kaster ballen til hverandre og har ingen problemer med å ta imot de ballene der, jentene. Se hvordan de tar imot, nøler ikke et sekund med å ta imot, kaster den videre. Og danskene bare står og ser på, vet ikke hva de skal gjøre. Nordmennene kaster videre, og det er mål! Der skårer Norge og Larvik etter 15 sekunder! Det er mål! Og dette skal danskene få problemer med å ta igjen så tidlig i kampen. Nei, dette var psykisk viktig. Se på det der! Larvik, København. Det høres ut som en fergerute, men jeg tror ikke det er noen ferger på akkurat den strekningen. Jeg tror man... Og se, her sier det pling. Her kommer det inn resultater fra andre kamper, og det sier pling. Og det betyr at jeg må ta meg en slurk av denne ølen. Jeg har nemlig sånn liten lek her hvor man tar en slurk øl hver gang det sier pling. Det gjør kampen litt mer underholdende. Da er det en dansk jente som ligger nede, og jeg vet ikke hva som... Ja, verdens land og rike, er det en fødsel som på gang her? Det i så fall ikke første gang at en kvinne føder sånn ut av det blå uten å vite at hun var gravid. Dette har man jo lest om i avisen. Kvinner som sitter på toalettet og plopp. Her kommer hun seg på beina. Det var godt, det var falsk alarm. Skal. Og det er dette som gjør kvinnehåndball til en fryd. En sånn innsats får du ikke se fra keeperne i herrehåndball. Se på dette her. Se hvordan keeperen kaster seg fryktelig. Ai, ai, ai. Det der får du ingen mann til å gjøre etter henne. Det hadde vært veldig morsomt om vi nå på slutten av kampen skulle fått inn et bitte, bitte lite pling til. Det er 15 sekunder igjen, og jeg har en liten slurk på flaska her. Skal det komme et pling nå? 10 sekunder. Det hadde vært veldig morsomt å få drukket opp den siste slanten her nå. Da må det komme et pling innen 5 sekunder. Kommer det noe pling? Pling, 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 pling. Kommer det noe pling? 1 sekund igjen. Nei, der er kampen over, og det kom ikke noe pling, men... Jeg drikker den opp likevel. Takk for i dag. Yeah. I forrige program så var jeg ute og skrøt av at vi var det første programmet på TV 2 som våget å ansette en innvandrer som reporter, Saeed Ali. Men nå ettertid så skjønner jeg jo hvorfor kanalen så langt har styrt unna våre nye landsmenn. Det gikk jo rett og slett jævlig dårlig allerede første uka. VG var jo selvsagt på plass og ga oss en midt i trynet, og det hadde vi strengt tatt fortjent. I deres ukentlige barometer ute og inne så havnet jo Saeed Ali langt nede på utedelen, på 40 minusgrader faktisk, nesten på bånden av barometeret, under tinesjefen til og med. Og det hadde vi antagelig fortjent. Men han er faktisk ikke nederst på lista.
Det var ikke bombestøntet som vakte størst harme i VG-redaksjonen i forrige uke. Den aller mest avskyelige hendelsen i uka som gikk, det var ifølge VG at Tor Endresen har meldt seg på i Grand Prix igjen. Unnskyld meg, VG. Hva har stakkars Tor gjort dere for å havne der? Det er det mest hjerterå skikanen jeg har sett noen gang. Kanskje Tor har en fin sang denne gangen, hvem vet? Tor, hvis du ser på nå, ikke la deg knekke av VG-barometret. Og når det gjelder Said, så er han permittert på ubestemt tid og er tilbake som vanlig pakistaner i vaskejobben på Herslev skole. Det er mulig han dukker opp senere på våren. Vi her i Rikets Røst vil gjerne sette fokus på et tema mange er opptatt av, nemlig barnearbeid. Barnearbeid er noe man først og fremst forbinder med U-land, men nå viser det seg at barn faktisk kan gjøre nytte for seg også her i Norge. Velkommen hit, Olsenbanden Junior! Ja, det er hyggelig at dere kunne komme. Hva sa dere? Var det det? Ja. Har dere vært og spist forestilling nå, eller? Ja. Jeg husker ikke jeg har lagt dere for lenge siden, men har fått lov å være opptatt av dette her. Det er Olsenbanden Junior på ja. Sirkus dere spiller. Mm. Kan dere bare raskt ta et resumé av hva det handler om, egentlig? Det handler om Egon bor på barnehjem, og så er det han bestyreren der. Han har lyst til å bli sirkusdirektør, da. Sier du det, ja? Og så... ja. Og så da? Og så skal han få en bombe til å springe i det sirkuset. Uff, bombe? Det er noe dritt. Og så skal han, kjøpe, når det er sprengt, så skal han kjøpe det sirkuset billig og sånn. Jaha. Og så får han det. Hva slutter det der egentlig? At han får kjøpt det billig, eller? Nei, de greier å gjøre sånn at han ikke får kjøpt det. Ja. Eller ikke får sprengt det. Hvor kommer du inn i bildet han egentlig? Jeg er jo barnehjemsbarn, da. Du er det, ja. Ja. Det sier jo sitt. Eller... Du bare kan ta disse skiltene og sette på dere, for jeg er litt dårlig med navn, og dessuten så synes jeg barn ser ofte veldig like ut. Dere er litt uferdige. Hvem var det som heter Johannes, sa dere? Det var meg. Ok, det var det. Ronny? Hvem av dere er Ronny? Det er ikke meg. Ingen av dere? Nei. Hvor er Martin, da? Ja, blir nok du Ronny, dessverre. Vi er jo mange voksne Olsenbande-fans som synes at Olsenbanden var en veldig røff og stilig gjeng, egentlig. Dere føler ikke at dere er med på å ufarliggjøre Olsenbanden, da, og fremstille dem som barn på den måten som dere gjør nå? Jo, de er jo ikke så kriminelle som de er når de er voksne. Nei, så dere er bare litt kriminelle nå, i den alderen dere er i nå? Men det øker på etter hvert? Det øker på etter hvert, ja. Ja. Men hva sier foreldrene deres at dere er med å fremstille såpass hardbakkokte kriminelle, egentlig? Nei, de vet jo bare, det er jo bare et stykke. Vi er jo ikke sånn i virkeligheten. Men dere barn er jo veldig rett på virkelig, da. Dere er ikke redde for at dere kan bli kriminelle som voksne i og med at dere er med i dette stykket her? Nei. Vi er ikke så på virkelig som du tror. Dere er ikke det? Bra. Ja, bra. Men barn går jo ikke i sånne klær, egentlig, eller? Det er vel fordi at de går med sånne når de er voksne. Så ja, ja. Man skal kjenne hvem som er hvem og sånn. Det er såpass, ja. Så de begynte å gå med sånne klær når de var barn, og så bare økte de på etter hvert. Ja. Ja. Men bare så det er helt klart, gutter, dette er ikke noe frokost-tv-intervju hvor dere skal sitte og være søte og si naive, nusselige ting og sånt nå. Jeg er vel egentlig litt mer opptatt av å advare dere mot showbiz. Jeg tenker på han der Macaulay Culkin fra Hjemme alene-filmen, for eksempel. Har du hørt om han? Ja, ja. Du hørte hvordan det gikk med han? Det her er Norge, det er ikke USA. Jo, men han ble jo narkoman før han var 11 og hadde barn med tre forskjellige kvinner før han var 14. Ja, for dere vet at Olsenbanden på sirkus fort kan bli Olsenbanden på Vangseter hvis det ikke passer dere ordentlig. Håper ikke så ferdig vi da. Det er en ting vi ikke kommer unna, gutter, og det er dette med damer. Er det stor pågang fra damer? Nei, ikke så mye til. Du merker ikke noe til det? Nei. Nei. Ingenting? Nei. Ja, har du antennegutten min, eller hva er det? Nei, ikke enda. Men dere er kjønnsmoden, er det ikke det? Nei. Det er det ikke. Mye tjener dere på en kveld, egentlig? Det er ikke så viktig. Vi gjør det for at det er moro, da. Det gjør det ikke på pengene sine, der? Nei. Mye er det dere har for en kveld, da?
Ja, vi gjør det fordi det moro. Du! Vi får du for det kveld, da. Du får ikke betalt i det hele tatt? Jo. Ja? Vi får du for det kveld, da. Jeg? Åh, er du gæren, da? Det er ikke småttig. Det er ikke sånn at foreldrene dine tar hele hyra og du ikke ser noe til, liksom? Ja. Det er mulig at dere beslår i bordet og forlanger litt mer penger, egentlig. Det er... Vi klarer oss med det vi får over. Å, ja. Ja. Hører deg si det om 20 år, jeg, gutt min. Du må være klar over at nå er dere små og søte, ikke sant? Men det er vel ikke så veldig lenge til å få uren hud og skingrende høyfrekvent stemmer og... Hvordan har du tenkt å spe på med ukelønna da? Er det ikke sikkert det er så lett å få jobb da, vet du? Nei. Nei. Det er ikke det. Vi har jo mamma og pappa. Ja. Så kanskje kan vi hjelpe dere til med litt mat. Ja, plutselig er dere i puberteten da. Ingen som vil ha dere. Bråvåkner om morgenen og oppdager at stort, loddent dyr har slått seg til mellom beina deres. Sånn opplever i hvert fall jeg det da. Gutter, det var kjempehyggelig at dere kom. Så jeg ønsker dere lykke til med forestillingene videre. Takk. Så får dere bare kose dere. Ok. Ha det. Vi i Rikets Røst har vært så heldige å få tilsendt nok en terrorvideo fra Al-Qaida, og den er skikkelig fæl denne gangen. Se på dette her. Det er ingen halla for Christian Valen. Det er ingen halla for Christian Valen. Og han er det fæsa blir veldig fra Abadan. Da er det på tide at vi tar inn vår utegående reporter Henrik Elvestad. Han skulle være der ute i natta et sted. Er du med oss, Henrik? Henrik! Det er jeg, vet du, Otto. Hva gjør du her, Saeed Ali? Nei, det er vanlig. Jeg er utegående reporter for Rikets Røst. Jeg var vel rimelig tydelig på at du skulle ha bombetrusselkarantene denne uka, var jeg ikke det? Ja, men... Henrik insisterte på at jeg... Jeg bare tok med meg med Saeed hit i dag for å lure litt, Otto. Så jeg håper ikke du tar det for ille opp. Nei, det var ikke spesielt moro, men hva er det du har på lur? Du likte ikke... Nei, okay. Jeg gjorde ikke det, Henrik. Kan du komme til saken, vær så snill? Ja, vi skal gå rett på innslaget mitt. Ja. Yes, da er du egentlig ferdig for i dag, du sa. Da kan du bare, bare trekke ut av bildet her sånn. Yes, da... Du har fortsatt litt i bildet, tror jeg. Du kan, bare gå hjem, faktisk. Da har vi ryddet alle problemer av veien her, og jo, denne uka her, så har jeg tatt for meg mitt favoritttema, nemlig narkotika. Det er jo hele tiden i avisene overskrifter som at Oslo er blitt Europas nye narkohovedstad, og for en festklad gutt som meg så er dette for godt til å være sant, rett og slett. Så jeg tok meg skjult kamera og dro ned til byen og testet hvor enkelt det var å kjøpe litt dop. Ja. Folkens, unnskyld. Dere har ikke noe kjallebom bort til en nykter stakkar som kommer trekkende? Hva er det du skal ha? Hva? Noe kjall? Ja. Nei, da er du på feil person. Er det? Ja. Og du? Helt feil. Hvertfall feil, da. Det så ut som dere var litt sånn... Bussefører? Nei, at dere hadde vært for å skille en annen gang, for å si det sånn. At dere har hatt befatning med the good stuff, men det har tatt feil, da, altså. Ja. Skjer det noe? I dag? Skjer ikke så mye. Nei. Kake. Det er kake, ja. Jeg er på utkikk etter noe ecstasy. Det har vi dårlig. Hvor mye har dere? Eller har dere... Ingenting. Ingenting? Hva er deres planer i dag? Vi skal på Disney on Ice. Disney on Ice? Ja. Uten dop? Ja. Det blir sikkert gøy. Du, jeg skulle gjerne hatt noe hostesaft, flurtabletter, 2 gram heroin og en tannbørste. Da må du gå litt lengre ned i glasset. Du får ikke... Får du ikke hjulpet deg med den? Nei. Da får jeg nesten få noen piller.
som jeg kan blande med alkohol, da. Det er bare et eller annet som gjør meg litt sånn rar i pæra. Ja, vanligvis pleier jeg å anbefale at man ikke tar ting som alkohol, fordi man kan bli rar. Ja. Så syke tabletter er en av de tingene man ikke anbefaler folk å ta sammen med ting, fordi man blir rar. Du kan ta en del av det, ja. Nei, jeg anbefaler det. Ikke ta det. Jeg skjønner. Men som sagt, så er det litt lengre ned i gata, så er det folk som har mye bedre peiling. På hva det blir rar og sånn. Ok. Kanskje jeg skal bare ta en tur ned dit, da, altså. Ja, vi er noen kompiser som skal more oss litt på lørdag, så trenger vi noe narkotika. Har du det? Her må du fyre deg, Erik. Nei, fjell. Du snakker til normale folk nå. Men jeg bare har hørt at dere eldre ofte selger reseptene deres Nei, til oss unge, så vi kan ruse oss, skjønner du? Hvilke resept? Vi bruker ikke medisiner, jeg. Eneste jeg bruker, jeg kommer på pol og kjøper meg i handel, jeg. Da har du reklamepause, folkens. Klipp ut katta, ta dere nøll, jeg er straks tilbake. Velkommen tilbake til Rikets Røst. Aller først er vi nødt til å snakke om Kristin Krohn Devold. Hun blonde med de uregjerlige krøllene som fortsatt er landets forsvarsminister, utrolig nok. Hun har jo tidligere blitt kalt milliardsprekken i pressen, og det ble hun veldig sur for. Men ærlig talt, Kristin, jeg synes faktisk det ville vært veldig hyggelig hvis noen hadde kalt meg for milliardpikken. Mandag satt Devold i åpen høring og forsøkte så godt hun kunne å padle seg unna alle fadesene sine. Men hun greide ikke å dekke over det faktum at hun faktisk er en helt sykt dårlig forsvarsminister. Kanskje den verste vi har hatt siden Arbeiderpartiets Christian Monsen fikk det for seg at han skulle legge ned landets forsvar rett før tyskerne invaderte Norge. I senkveld på TV 2 så har jo Harald Rønneberg en fast post som heter «Harald gjør ting han ikke kan». Mange mener at Kristin som forsvarsminister har foretatt et vedvarende stunt i samme sjanger. Men det er viktig å få fram at hun er god til veldig mange andre viktige ting. Se på dette her. Teori för en lycka och lite fri vad är dansen för att få rastlös som man till och få ro inte boja en glas nu inte dann en glas I går fuck det är allt för Og nå må dere tenåringsjenter være så vennlige og tilte de små hodene deres opp fra mobildisplayene, så skal dere få noe dere kan snakke om på jentedassen på skolen I morgen. Her Henke med en ny utgave av det tilsynelatende ekte chatteprogrammet Punch. Mange damer dumme og deilige, ikke et vondt ord om dem. Men nå har jeg fått en gjest som hverken kan kalles dum eller deilig. Eller, nei, som beviset for at man ikke trenger å være dum for å være dame. Sånn det sånn henger sammen. Dette med mensa, det har ingenting med mensen å gjøre, sånn direkte. Nei. Nei. Da vet vi det, fordi at det hagler med spørsmål om mensen og jordbæruke, og kan vi ha sex under jordbæruke uten dong og bla bla bla, sånn at vi bare dropp det. Dette IQ. Stemmer ikke det? Det stemmer. Hvilken rase den mest intelligente her på jorda? Nå vet du hva? Det tror jeg ikke det gjort noen spesielle målinger på. Ja, for jeg var på videoschappa I går, snakket med en av våre nye landsmenn,
skjønner. Videoen kostet 40. Jeg kjøpte en Smarties til en tier, og så kommer, da sa han så, ja, det blir 60 kroner. Og det litt sånn, det sier vel noe om at han ikke var, at akkurat de gutta der ikke alltid like på hugget. Ikke nødvendigvis, kanskje han konsentrerte seg om noe annet, var nyforelsket eller noe sånt. Det alltid lurt å være smart? Vil du si det? Om det lurt? Ja. Nei, det ikke alltid en glede å like. Jeg hadde en kompis som studerte oppe på Blindern, som var ja, i utgangspunktet en jævla ordentlig fyr, som ble smartere og smartere og smartere etter hvert som han studerte, og ble mer og mer tenksom, og forsvant litt inn i seg selv, og til slutt så fløy han bort på barnehagen på Blindern og blotta seg til unga, altså at det kokte i færa på han. Det tyder vel på at det kanskje er ikke alltid helt genialt å være genial, hvis du kan bruke det. Nei, det er nok en... Du har nok rett i det. Vi skal til reklame. Vi snakker tilbake. Yes, dette synes jeg går dritbra. Jeg synes vi har en rimelig unik kjemi, eller? Ja, Henke. Ja. Det synes jeg. Dette er helt spesielt. Ja. Så kult. Jeg må nesten tryde på hva... Ja, om du har noen planer for... Eller har du type? Nei. Nei. Er vi på der nå? Nei, nå Nei. Er vi på reklame. Du er helt sikker på det? Ja. Biggest Rivera for Guds skyld på reklame. Hvis ikke så har jeg drevet i bedraget. Sitter jeg her og sjekker opp nesavholdningen midt på lufta. Ja, det var klart. Men du har kanskje planer i kveld? Mener du av det var? Ja, jeg er seriøs. Det var en, ok. Det har jeg i hvert fall ikke funnet på. Wow. Ok. Måtte du si. Ok. Ja. Ja. Jeg gjør det i hvert fall, altså sånn... Ja, greit. Ja, da tar vi kaffe eller pils eller whatever da. Ja. Så jeg bare våre bærer. Ok. Nå ble jeg litt sånn gira meg. Må du ikke si det til de da? Nei da. Vi tilbake her i Punch, snakker om IQ. Jeg har brukt reklamebøsten til å greie å sjekke opp annerledes her. Jeg hadde lovt at jeg ikke skulle si det. Ja. Så nå blir det IQ-dame på unge Henke. Vi får se. Hver uke ønsker vi å gi kunstig åndedrett til små og svake grupper som ikke slipper til så mye ellers. Vi skal ha respirator. I forrige uke hadde vi besøk av en representant for samefolket. I kveld skal vi slippe til en enda mindre og mer utsatt gruppe. Det er vel nesten å trekke det litt langt å kalle det for en gruppe, faktisk. Det er vel mer snakk om en og annen enkeltperson. Nemlig topputdannede, ressurssterke innvandrere som faktisk jobber med det de er utdannet til. Med meg her i badestampen så har jeg forsvarsadvokat Abid Raja. Velkommen, Abid. Ja, takk skal du ha. Hyggelig at du kunne komme. Det er sikkert mange som lurer på hvorfor i all verden vi befinner oss i en badestamp, og det har ikke noe med at du lukter vondt eller noe sånt å gjøre. Det er det mange innvandrere som gjør. Nei, det er rett og slett for å skape en god og litt hyggelig stemning her i intervjuet. Ja, altså det er hyggeligere å sitte her sammen med deg i boblebad enn å være på Oddvar Stensrud sin holdgang og få den der moralske pekefingeren i trynet hele tiden. Så den der. Ja, føler du deg litt for fullt av Oddvar Stensrud, eller? Ja, litt sånn innimellom. Ja, du tror at det kanskje kommer til å bli kjempehyggelig her? Ja, her blir det jo kjempehyggelig. Vi får se. Men du, bading generelt, er det noe dere gjør ofte, eller? Nei, så nå har jeg jo, etter dette så har jeg sikkert badet for resten av måneden nå. Ja. Men kan du svømme egentlig? Nei, egentlig ikke. Det er litt rett for å drukne i den her. Så jeg håper du er sånn svømmelappen, som det sikkert heter. Men du... Du har vokst opp i Norge? Ja, så vidt jeg vet. Ja, ja men du ble aldri, slo aldri foreldrene dine at det kunne være en idé å sende guttungen på svømmekurs? Nei, men altså, ikke sant, vi har sånn, sånn underkue alle sammen. Ja, da ble det litt varmt i ræva di nå. Var det to av de, eller var det bare en av dysene som var stilt seg her? Ja, altså, de bobler det kommer ut av deg nå, Otto. Det er hyggelig at det bobler litt i karret, vet du.
Men stort sett så det bare barn av rike foreldre som får en såpass feit utdanning som du faktisk har fått. Lov å spørre hvor du har fått penger fra? Jeg har annet bank. Så du har ikke noe studielån du altså? Jo, jeg har studielån. Jeg har faktisk lån opp etter ørene. Så ja. Liksom lån opp hit. Ja. Hit, faktisk. Såpass, ja. Ja. Hva synes du det kuleste med Norge? Du kan trenge, holder å nevne kanskje de 4-5 mest kule tingene, liksom. Altså, jeg kan jo ikke si blonde damer, for da kan jeg ikke... Du kan si det. Altså, jeg har... Nei, jeg kan ta med det, ja. Så du synes det? Nei, altså, kuleste med Norge er frihet og... mangfold har vi ikke, men frihet har vi, altså. Ja. Det noen som påstår det. Men hva er frihet å gjøre hva, egentlig? Nei, du kan gjøre hva du vil, egentlig. Løpe etter blonde damer? Nei, holde blonde damene utenfor, faen. Jeg skal i moskeen i morgen også. Ja. Da blir det bråk. Nei, nå skal jeg ikke si noe mer. Mange vil nok oppleve at du har blitt veldig norsk, da, av dine... Altså, nå har... Dette er jo ultimate testning, sant? Nå har jeg liksom vært i boblebad med deg. Da må jeg jo være norsk. Kan du forvente pepper i moskeen i morgen, eller? Nei, ikke på grunn av dette her. Hvis du hadde vært doktor, kanskje da. Hvordan synes du det går så langt? Nei, jeg synes dette går bra. Jeg er litt redd for ryktet mitt i morgen, men... Ja. Men er dere muslimer liksom litt prippende, litt sånn... redde for ryktet og... Ja, vi er en vanskelig art å forholde seg til, ja. Hvis du først får et dårlig rykte, så sitter det liksom, da... Ja, nei, det er ettermelen, og så, ja, det... Ja, er det liksom ettermelen det som er viktig for dere, eller? Ja, nei, men altså, det er så lite miljø, vet du, så ryktene går så fort, så, ja. Så må jeg liksom trå litt forsiktig og sånn, det er ganske vanskelig. Ja. Så det er ikke bare frihet. Du har vel hatt vett nok til å flytte ut fra Grønland, eller Tøyen, eller hvor faen det er? Jeg bor på, ja. Nei, hvor er du bor, da? Jeg bor på Brattelikollen. Åja? Ja. Ja, faen, jeg skal ikke si det, eller så dukker opp noen sånne... postnaser og snurter for døra. Men er det noen fordel med å være innvandreradvokat, rent bortsett fra at du får veldig mange klienter blant A- og B-gjengen antagelig? Ja, altså, det er jo hyggelig da, å komme inn retten og overraske andre. Altså, det er jo mange, selv i dag, da, som sier, du snakker jo veldig bra norsk. Forstår du det jeg sier? Ja. Altså, har du... Det er drøyt. Ja, det synes jeg er litt drøyt. Det er jævlig drøyt. Ja, det er det. Da har det blitt muggen var jeg der. Ja, fy faen. Nei, jeg tar det litt med smil. Ja. Innerst inne så vet du hva man har lyst til å gjøre, men det er ikke så mye man kan gjøre. Men du, hvis du setter deg ned en drosje med hvit sjåfør, føler du deg litt sånn Jeppe i baronens seng da, eller? Ja, da føler jeg meg konget på heaven. Da tenker jeg, ja. Hvit mann som slaver, kjør meg dit! Ja, da sparer du ikke på driksen går ifra. Men jeg tar som regel, nei, det skal man ikke si, men du vet den der nattcabben. Du tar og kjører pirat, ja? Ja, det er tryggest. Du holder deg til din egen, ja? For deg er det tryggest. Ja, flott. Harry, jeg må nesten innrømme at jeg beundrer deg litt, for du har jo trosset rasefordommer og språkvansker og kjempet deg opp i det norske toppskiktet, faktisk. Du tjener masse penger, du snakker godt norsk, du ser bra ut. Du er kort sagt ganske vellykka. Er det ikke på tide da å slutte med dette muslimtullet og ta skrittet fullt ut og bli norsk på hele tiden? Er det ikke det? Jeg tok jo skrittet nå, jo. Hva mer vil du ha? Er det representativt for humoren blant innvandrere, så tror jeg kanskje det blir noen eget komikram på dere med det første. Abid Raja, det var kjempekoselig at du kom. Jeg føler vel at vi har kommet hverandre mye nærmere på mange måter, egentlig. Kanskje ikke akkurat det er blodsbrødre, men i hvert fall bakteriebrødre. Takk for at du kom. Takk skal du ha. Så langt i programmet så har vi gitt dere mange store og innfløkte problemer å bryne dere på, men vi skal heller ikke glemme all elendigheten som hverdagen har å by på. Her er ukens tips til dere. Jeg tenkte at jeg denne gangen skulle komme med noen tips når det gjelder kaffekoking.
Jeg drikker jo veldig mye kaffe da, men klart når man bor alene sånt, og går rundt og driver her på trygd, så det jo greit å kunne brekke opp dagen med kaffepauser da, for å få tida til å gå. Hvis jeg skulle kokt kaffe på den gamle måten, så hadde jo hele dagen gått med til det, og det har ikke jeg tid til akkurat da, så da har jeg ganske bra triks da. Da skruer jeg rett og slett på varmtvannet, og så lar jeg det renne da, for det begynner å ryke. Det var det nok i hvert fall. Og så tar jeg en spiseskje da med pulverkaffe rett i kjøtten, og så trer jeg meg inn på kranen etterpå. Det er jo samme om du blander i koppen eller i kroppen, pleier jeg å si. Så det kan dere jo prøve som et tips da, i hvert fall. Veldig mange er opptatt av kropp for tida, uansett hvor rare kropper de har egentlig, og derfor så har vi spandert på oss en egen helsereporter, og det er deg, Håvard Lilleheie. Det stemmer, Otto, det er meg. Ja. Og hvilket helseproblem har du tenkt å ta opp, egentlig? Kosthold er veldig vinden. Jeg ble veldig inspirert da jeg så dokumentaren Super Size Me, med han som i en måned utelukkende levde på McDonald's-mat. Ja. Han klarte å bevise, Otto, at du blir tjukk av å spise fastfood. Jo, men det er egentlig bare nok å stille seg utenfor McDonald's og se på de som kommer ut her, ikke det? Jo, det har nok i og for seg rett i. Ja. Men jeg har tatt for meg en annen gruppe som også sliter med helsa, nemlig de gamle. Og hva spiser de? Jo, kaker. Ja. Hva har du tenkt å gjøre for noe egentlig? Nei, jeg har tenkt å leve utelukkende på konditorimat i en måned. Tuller du? Nei, prosjektet jeg har valgt å kalle Super Samson. Du skal leve på en diett av berlinerkranser og marsipankaker og kringler i 4 uker fremover? Det skal jeg, Otto, og jeg er for så vidt allerede i gang. Jeg begynte i dag morges. Vi kan jo ta en kikk på reportasjen. Søker du på konditori på nett i dag, får du 74.700 treff. Etter at det første konditoriet så dagens lys i Norge i 1853, har det formelig eksplodert. 530 konditorier per 2005. Konditoriene blir flere og flere, kakene større og større. Og ærlig talt, hvem trenger en bløtkake i 7 etasjer? Hvor mye koster så dette kakekalaset oss? Hver pensjonist spiser i snitt 1 kakestykke om dagen. Det finnes rundt regnet 950.000 pensjonister i Norge. Det vil si 346 millioner kakestykker i året. Med en snittpris på 35 kroner per kake, blir dette totalt 12 milliarder kroner. For 12 milliarder kunne vi arrangert vinter-OL en gang til på Lillehammer og en halv gang i Tromsø, leide inn Idol-Kurt til å holde 120 000 konserter, eller spandert 240 000 etterlengtede hofteproteser til porøse pensjonister. Hei. Hei, hei. Hvor heter jeg? Angel Gullesen. Hallo. Du får bare sende deg ned. Ja. Du trenger ikke å ta deg Gullesen, så du kan... Ok. Du kan gå et platt sammen. Ja, så man beholder det. Ja da. Den gamle legen pleier alltid å sjekke steinen vår, selvfølgelig. Åja, ja. Hva tror du vil skje, da? Hva er det som er farene? Spiser du mye og er lite aktivitet, så vil du jo gå opp. Mm. Og du rekker jo det på 4 uker, altså. Å, det er lenge siden noen har tatt meg sånn. Jeg er single, skjønner du. Unnskyld. Da er det dag 1 av mitt nye prosjekt. Hadde det vært en vanlig dag, så hadde jeg sikkert stått opp og pusset tennene og dusjet og sånn, men det gjør jo ikke de gamle, så jeg stikker rett på konditoriet. Da tar jeg en valnøtt med lokk, jeg. Også kaffe med litt fløte i, hadde vært godt også. Mm. Det var skikkelig godt. Jeg tror jeg tar et stykke til, jeg. Valnøtt med lokk, den er god, da. Ja, det er godt. Den er kjempegod. Ja, det er en klassiker. Mm. Jeg merker at jeg blir veldig sånn oppspilt og glad. Det er ikke rart at gamle folk ofte er blid, vet du. Jeg er oppspilt på en sånn måte litt som når du er litt full. Bare at jeg ikke er fullt så kott, da. Ja, da avslutter jeg med 1 stykke napoleonskake. Ta det største, du. Jeg tar det største, ja, det, ja. Gamles nøysomhetskultur. Så spiser jeg opp det jeg har på tallerken.
Og Håvards kakeprosjekt, det fortsetter neste uke. VG har jo ganske så treffende gitt oss merkelappen Skikane TV, og nå som vi nærmer oss slutten, Espen, så regner jeg med at du er klart å fyre noen skikkelige salver av i denne ukens monolog. Ja, det har jo, dette er jo en del av en bolk i programmet hvor vi skal trå litt varsomt, men jeg har definitivt funnet fram til en gruppe som jeg mener fortjener noen sannhetens ord, særlig nå i vinterferien, når sikkert mange mennesker møter disse her på hytta. Ok, da gnir du din. Ja, til alle dere mus. Hør etter nå. Jeg er nemlig ikke særlig begeistret for mus. For å si det mildt, så er jeg lei av at hver gang jeg kommer fram til hytta, så er noe av det første jeg må gjøre å feie opp muselort ifra de uinviterte små pelskrekene som ikke bare har gjort ifra seg i kriker og kroker, men som rett som det er også har gnaget i stykker sengeben og teppekanter. Og selv om jeg ikke er redd for mus, så er det jeg som må følge kjæresten min ut på utedoen når det er mørkt og kaldt, og derfor vil jeg slå et slag for at alle sånne påtrengende mus fjernes, ikke nødvendigvis med gift eller musefeller, men med en sånn innretning som finnes nå, som lager dunkelyder i veggen, og på den måten skremmer musene på døren. Og det nå! Ja, det var det. Ja, ja, også et lite PS. Denne hetsen gjelder selvfølgelig ikke forsøksmus, som gjør en fantastisk jobb innen ulike typer forskning. Ok, takk skal du ha. Da er det slutt herfra for i kveld. Finn på noe annet. Ha det! Ja, da er det sport. Espen, har det skjedd noen uka, eller har du vært stille på sportfronten? Har du inntrykk av? Nei, altså det har jo utvilsomt skjedd veldig mye på sportfronten siste uka, men det er jo umulig å holde oversikt over absolutt alt som skjer. Ja, det skjønner jeg, men du har vel fått med deg noe antagelig? Ja, jeg har... Det har i hvert fall vært en håndballkamp mellom, det var vel Larvik og København, og grunnen til at jeg husker det er at jeg kommenterte nettopp den kampen for TV 2, og i stedet for at jeg skal bare snakke om den her, så kan vi unne oss en liten oppsummering. Straks altså, håndballkamp mellom Larvik og København. Og på denne listen ser vi navnene på de som skal spille. Det er navn som Solfrid, Lene, Tonje, Elisabeth, jentenavn alt sammen. Og det skyldes at dette er en damehåndballkamp. Det er ikke lov med menn ute på banen her, og på å si, det er jo litt av grunnen til at jeg gleder meg til å kommentere denne kampen. Flotte, vakre jenter, spreke som, ja... Ikke alle like flotte, den jenta her kunne jo døpe seg en frisyr i hvert fall. Og da er kampen i gang, og det er Norge som har ballen, altså Norge i hvitt som har ballen, og jentene kaster ballen til hverandre og har ingen problemer med å ta imot de ballen der, jentene. Se hvordan de tar imot, nøler ikke et sekund, tar imot, kaster den videre, og dansene bare står og ser på, vet ikke hva de skal gjøre. Nordmennene kaster videre, og det er mål! Der skårer Norge og Larvik etter 15 sekunder! Det er mål! Og dette skal danskene få problemer med å ta igjen så tidlig i kampen. Nei, dette var psykisk viktig, se på det der! Larvik, København. Det høres ut som en fergerute, men jeg tror ikke det er noen ferger på akkurat den strekningen. Jeg tror ikke man... Og se, her sier det pling. Her kommer det inn resultater fra andre kamper, og det sier pling. Og det betyr at jeg må ta meg en slurk av denne ølen. Jeg har nemlig sånn liten lek her hvor jeg tar en slurk øl hver gang sier pling. Det gjør kampen litt mer underholdende. Da er det en dansk jente som ligger nede, og jeg vet ikke hva som... Ja, verdens land og rike, er det en fødsel som er på gang her? Det er i så fall ikke første gang at en kvinne føder sånn ut av det blå uten å vite at hun var gravid. Dette har man jo lest om i avisen. Kvinner som sitter på toalettet og plopp. Her kommer hun seg på beina. Det var godt, det var falsk alarm. Skal. Og det er dette som gjør kvinnehåndball til en fryd. En sånn innsats får du ikke se fra keeperne i herrehåndball. Se på dette her. Se hvordan keeperen kaster seg fryktelig. Ai, ai, ai. Det der får du ingen mann til å gjøre etter henne.
Det hadde vært veldig morsomt om vi nå på slutten av kampen skulle fått inn et bitte, bitte lite pling til. Det 15 sekunder igjen, og jeg har en liten slurk på flaska her. Skal det komme et pling nå? 10 sekunder. Det hadde vært veldig morsomt å få drukket opp den siste slatten her nå, og da må det komme et pling innen 5 sekunder. Kommer det noe pling? Pling, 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 pling. Kommer det noe pling? 1 sekund igjen. Nei, der kampen over, og det kom ikke noe pling, men... Jeg drikker den opp likevel. Takk for i dag. I forrige program så var jeg ute og skrøt av at vi var det første programmet på TV 2 som våget å ansette en innvandrer som reporter, Saeed Ali. Men nå ettertid så skjønner jeg jo hvorfor kanalen så langt har styrt unna våre nye landsmenn. Det gikk jo rett og slett jævlig dårlig allerede første uka. VG var jo selvsagt på plass og ga oss en midt i trynet, og det hadde vi strengt tatt fortjent. I deres ukentlige barometer ute og inne så havnet jo Saeed Ali langt nede på utedelen, på 40 minusgrader faktisk, nesten på bånden av barometeret, under tinesjefen til og med. Og det hadde vel antagelig fortjent. Men han er faktisk ikke nederst på lista. Det var ikke bombestøntet som vakte størst harme i VG-redaksjonen i forrige uke. Den aller mest avskyelige hendelsen i uka som gikk, det var ifølge VG at Tor Endresen har meldt seg på i Grand Prix igjen. Unnskyld meg, VG. Hva har stakkars Tor gjort dere for å havne der? Det er det mest hjerterå skikane jeg har sett noen gang. Kanskje Tor har en fin sang denne gangen, hvem vet? Tor, hvis du ser på nå, ikke la deg knekke av VG-barometret. Og når det gjelder Saeed, så er han permittert på ubestemt tid og er tilbake som vanlig pakistaner i vaskejobben på Herslev skole. Det er mulig han dukker opp senere på våren. Vi her i Rikets Røst vil gjerne sette fokus på et tema mange er opptatt av, nemlig barnearbeid. Barnearbeid er noe man først og fremst forbinder med u-land, men nå viser det seg at barn faktisk kan gjøre nytte for seg også her i Norge. Velkommen hit, Olsenbanden Junior! Ja, så hyggelig at dere kunne komme. Hva sa dere? Var det det? Ja. Har dere vært og spist forestilling nå, eller? Ja. Jeg husker egentlig jeg har lagt dere for lenge siden, men har fått lov å være opptatt på grunn av dette her. Det er Olsenbanden Junior på Sirkus dere spiller. Mm. Kan dere bare raskt ta et resumé av hva det handler om, egentlig? Det handler om Egon bor på barnehjemmet, og så er det han bestyreren der. Han har lyst til å bli sirkusdirektør, da. Sier du det? Og så... ja. Og så da? Og så skal han få en bombe til å springe i det sirkuset. Uff, bombe? Det er noe dritt. Og så skal han... Og så skal han kjøpe, når det er sprengt, så skal han kjøpe det sirkuset billig og sånn. Aha. Og så får han det. Hva slutter det der egentlig? Da han får kjøpt det billig, eller? Nei. De greier å gjøre sånn at han ikke får kjøpt det. Eller ja. Ikke får sprengt det. Hvor kommer du inn i bildet han egentlig? Jeg er jo barnehjemsbarn, da. Du er det, ja? Ja. Det sier jo sitt. Eller? Du bare kan ta disse skiltene og sette på dere, for jeg er litt dårlig med navn, og dessuten så synes jeg barn ser ofte veldig like ut. Dere er litt uferdige. Hvem var det som heter Johannes av dere? Det var meg. Ok, det var det. Ronny? Hvem av dere er Ronny? Det er ikke meg. Ingen av dere? Nei. Hvor er Martin, da? Ja, blir nok du Ronny, dessverre. Vi er jo mange voksne Olsenbande-fans som synes at Olsenbanden var en veldig røff og stilig gjeng, egentlig. Dere føler ikke at dere er med på å ufarliggjøre Olsenbanden, da, og fremstille dem som barn på den måten som dere gjør nå? Jo, de er jo ikke så kriminelle som de er når de er voksne. Nei, så dere er bare litt kriminelle nå, i den alderen dere er i nå? Men det øker på etter hvert? Det øker på etter hvert, ja. Ja. Men hva sier foreldrene deres at dere er med å fremstille såpass hardbakkokte kriminelle, egentlig? Nei, de vet jo bare, det er jo bare en stykke. Vi er jo ikke sånn i virkeligheten. Men dere barn er jo veldig rett på virkelig, da. Dere er ikke redde for at dere kan bli kriminelle som voksne i og med at dere er med dette stykket her? Nei. Vi er ikke så på virkelig som du tror. Men er det ikke det? Bra. Ja, bra. Men barn går jo ikke i sånne klær, egentlig, eller? Det er vel fordi at de går med sånne når de er voksne. Så ja. Man skal kjenne hvem som er hvem og sånn. Det er såpass, ja. Så de begynte å gå med sånne klær når de var barn, og så bare økte de på etter hvert. Ja. Ja.
Men bare så det er helt klart, gutter, dette er ikke noen frokost-tv-intervju hvor dere skal sitte og være søte og si naive, nusselige ting og sånt nå. Jeg er vel egentlig litt mer opptatt av å advare dere mot showbiz. Jeg tenker på han der Macaulay Culkin fra Hjemme alene-filmen, for eksempel. Har du hørt om han? Ja, ja. Du hørte hvordan det gikk med han? Ja, ja. Det her er Norge, det er ikke USA. Jo, men han ble jo narkoman før han var 11 og hadde barn med 3 forskjellige kvinner før han var 14. Ja, for dere vet at Olsenbanden på sirkus fort kan bli Olsenbanden på Vangseter hvis det ikke passer det ordentlig. Håper ikke så ferdig vi da. Det er en ting vi ikke kommer unna, gutter, og det er dette med damer. Er det stor pågang fra damer? Nei, ikke så mye til. Du merker ikke noe til det? Nei. Nei. Ingenting? Nei. Ja, har du antennegutten min, eller hva er det? Nei, ikke enda. Men dere er kjønnsmodne, er det ikke det? Nei. Det er det ikke. Mye tjener dere på en kveld, egentlig? Det er ikke så viktig. Vi gjør det for at det er moro, da. Det gjør det ikke på pengene sine der? Nei. Hvor mye er det dere har for en kveld, da? Ja, vi gjør det fordi det er moro. Du! Vi får du for en kveld, da? Du får ikke betalt i det hele tatt? Ja? Vi får men, du for en kveld, da. Jeg? Er du gæren, da? Det er ikke så mye. Det er ikke sånn at foreldrene dine tar hele hyra og nei. Ikke ser noe til, liksom? Det er mulig at dere bør slå i bordet og forlange litt mer penger, egentlig. Vi klarer oss med det vi får over. Å, ja. Ja. Hører jeg si det om 20 år, jeg, gutten min. Du må være klar over at nå er dere små og søte, ikke sant? Men det er vel ikke så veldig lenge til å få uren hud og skingrende høyfrekvent stemmer og... Hvordan har dere tenkt å spe på med ukelønna da? Det er ikke sikkert det er så lett å få jobb da, vet du? Nei. Nei. Vi har jo mamma og pappa. Ja. Kanskje kan vi hjelpe dere til med mat. Ja, plutselig er dere i puberteten da. Ingen som vil ha dere. Bråvåkner om morgenen og oppdager at stort, loddent dyr har slått seg til mellom beina deres. Sånn opplevde i hvert fall jeg det, da. Gutter, det var kjempehyggelig at dere kom. Da ønsker dere lykke til med forestillingene videre. Så får dere bare kose dere. Ok. Ha det. Trøst har vært så heldig å få tilsendt nok en terrorvideo fra Al-Qaida, og den er skikkelig fæl denne gangen. Se på dette her. Dette er ingen halal for Christian Valen. Jeg sa det er kuno på alle eget og hal. Hva er det kassa for det er ikke abadan? Da er det på tide at vi tar inn vår utegående reporter Henrik Elvestad. Han skulle være der ute i natta et sted. Er du med oss, Henrik? Henrik! Jeg vet du, Otto. Hva gjør du her, Saeed Ali? Nei, vanlig. Jeg er utegående reporter for Rikets Røst. Jeg var vel rimelig tydelig på at du skulle ha bombetrusselkarantene denne uka, var jeg ikke det? Ja, men Henrik insisterte på at jeg... Jeg bare tok med meg med Saeed hit i dag for å lure litt, Otto. Så jeg håper ikke du svarer for ille opp. Nei, det var ikke spesielt moro, men hva er det du har på lur? Du likte ikke... Nei, okay. Jeg gjorde ikke det, Henrik. Kan du komme til saken, vær så snill? Ja, vi skal gå rett på innslaget mitt. Ja. Yes, da er du egentlig ferdig for... Dette er Rikets Røst med blant annet disse sakene. Fremmelig pakistaner tusker til topputdanning på statens regning. Han legger alle kortene på bordet senere i sendingen. Gjerrige minstepensjonister nekter å dele narkotikaen sin med ungdommen.
Og George W. Bush ler omsider av 11. september. Bare en liten ting før vi drar i gang for alvor her. Jeg gikk jo ut i forkant av forrige program og sa at målgruppa for Rikets Røst skulle være halvgamle seksuelt aktive menn som tilbringer mesteparten av året i Thailand. Vi har fått en del tilbakemeldinger fra nettopp denne målgruppen, og de har ikke bare vært positive dessverre. Pinlig dårlig fra Jespersen, sier VGs Jan Ovin. Systematisk sjikane, sier Jon Magnus i VG. Blir det noe morsommere nå, Otto, spør Odd Johan Nelvik i Se og Hør. Det er viktig å lytte til kritikk, ta det til seg, lære noe av det, men å tilpasse programmet til denne misfornøyde målgruppen, det blir for dyrt, rett og slett. Derfor ser vi oss nødt til å skifte målgrupper, rett og slett. Så fra nå av så kommer vi til å sikte oss inn på fordomsfrie unge jenter som tilbringer halve døgnet foran TV-skjermen. Så du skal ikke se bort fra at det dukker opp både lipgloss og hestespesial i programmene fremover. Vi får se. Nyhetsbildet den siste uka har vært utrolig dramatisk. Det er i hvert fall det jeg har hørt. De fleste av dere som sitter og ser på nå, dere følger vel sannsynligvis ikke så godt med på hva som skjer, så her kommer en oppsummering. Jeg er oppmerksom på at det kan forekomme en del sterke bilder her, og også et og annet vrient fremmedord. Det er total splid i det lille, men utrolig ramsalte kystpartiet. Steinar Bastesen nekter å gi seg som partileder, til tross for at mange partier mener han er for syk til å fortsette. Og i spissen for kritikerne står denne kjernesunne friskusen. Spretten mann på gravens rand. Spillegalskapen brer også om seg for tiden, nå også blant norske toppidrettsutøvere. I helgen ble skiløperen Lars Berger observert på vei til den lokale spilleautomaten med to ruller kronestykker mellom tennene. I forrige uke rykket Bondevik ut og forklarte hvordan han reagerte da kona Bjørg forlangte særeie. Men så sa jeg at selv om du er min venn, så vil jeg at ikke det skal være noe økonomisk avhengighetsforhold mellom oss, for jeg betaler. Så jeg betaler faktisk statens sats, 700 kroner fra den, og lagt ut mange tusen av egen nummer, for at dette skal være ryddig. Og så ukas gladsak. Forskere lærer eldre å krysse gata på en tryggere måte. Går dette bra, skal det spennes opp liner over alle trafikkfarlige kryss i Oslo. De norske skijentene er jo i harnisk etter at tysk TV viste dem mens de skiftet etter rennene. Det er særlig Marit Bjørgen som er opprørt, og jeg må innrømme at jeg faktisk skjønner henne. For det er jo ikke første gangen hun er blitt trakassert av sprengkåte paparazzi-fotografer. Her for eksempel blir hun snikfotografert mens hun intetanende slapper av i kamuflasjebukser foran favorittkjærehjulet sitt. Og tror du ikke en jævel greide å snike seg inn i leiligheten hennes akkurat mens hun var midt oppe i en utrolig privat putekrig med kjæresten? Og det verste av alt, hun kan ikke engang koble av på ski i brudekjole uten at paparazziene vil ha en bit av henne. Og George Bush er på besøk i Europa, men mange er veldig usikre på hva han egentlig gjør her. Men han gir oss en liten pekepinn på hva som er hensikten med besøket her. I'm looking for a good cowboy. Det er greit, det, Bush. Hva med denne karen for eksempel? Bush sitt Europabesøk har også fått oppmerksomhet i Iran, der det har vært masse demonstrasjoner mot den amerikanske presidenten. De iranske demonstrantene lager til og med en dukke som skal forestille Bush, nemlig denne. Det kan virke som det glødende hatet mot USA kom litt i veien for det kunstneriske her, for dette ligner jo ikke i det hele tatt. Den eneste som virkelig kan føle at han har fått seg inn på trynet her, det er jo den norske komikeren Brede Bø. I det siste har det haglet med filmer om 40-årskrisa. Det nyeste eksempelet er den norske filmen 37,5. Vi i Rikets Røst mener at også andre aldersgrupper har livskriser som kan egne seg godt på film. Derfor har vi laget filmen 87,5, og her har vi traileren. 87,5. Det er nå det begynner, og så blir det bare verre. Hvem er du? Du føler deg forlatt. Når kona blir senil dement, samtidig som legen mener at avføringen din ikke har riktig konsekvens. Beklager, Roar. Det er liksom ikke
Kjennes den rett og slett 12 nummer for stor? Det på tide å slå tilbake. Dag, du sa jeg. Da kan du bare, bare trekke ut av bildet her sånn. Yes! Da... Du har fortsatt litt I bildet, tror jeg. Du, bare trekke, bare, du kan gå... Du kan egentlig bare gå hjem, faktisk. Da har vi ryddet alle problemer av veien her, og jo, denne uka her, så har jeg tatt for meg mitt favorittema, nemlig narkotika. Det jo hele tiden I avisene overskrifter som at Oslo blitt Europas nye narkohovedstad, og for en festklad gutt som meg, så dette for godt til å være sant, rett og slett. Så jeg tok meg skjult kamera og dro ned til byen og testet hvor enkelt det var å kjøpe litt dop. Ja. Folkens, unnskyld. Dere har ikke noe kjallebom bort til en nykter stakkar som kommer trekkende? Nei, du skal ha. Hva? Noe kjall? Ja. Nei, da du på feil person. Det? Ja. Og du? Helt feil. I hvert fall feil, da. Det så ut som dere var litt sånn... Bussefører? Nei, at dere hadde vært på Roskilde en annen gang, for å si det sånn. At dere har hatt befatning med the good stuff, men det tatt feil, da, altså. Ja. Skjer det noe? I dag? Skjer ikke så mye. Nei. Det kake. Det kake, ja. Jeg på utkikk etter noe ecstasy. Det har vi dårlig. Hvor mye har dere? Eller har... Ingenting. Ingenting? Hva deres planer I dag? Vi skal på Disney on Ice. Disney on Ice? Ja. Uten dop? Ja. Det blir sikkert gøy. Du, jeg skulle gjerne hatt noe hostesaft, flurtabletter, 2 gram heroin og en tannbørste. Da må du gå litt lengre ned I gasset. Du får ikke... Får du ikke hjulpet deg med den? Nei. Da får jeg nesten få noen piller som jeg kan blande med alkohol, da. Det bare et eller annet som gjør meg litt sånn rar I pæra. Ja, vanligvis så pleier jeg å anbefale at man ikke tar ting som alkohol, fordi man kan bli rar. Ja. Så syke tabletter en av de tingene man ikke anbefaler folk å ta sammen med folk, fordi man blir rar. Du kan ta en del av det, ja. Nei, det anbefaler jeg ikke. Nei. Holder deg, ikke ta det. Jeg skjønner. Men som sagt, så det litt lengre ned I gata, så det folk som har mye bedre peiling på hva du blir rar av. Ok. Kanskje jeg skal bare ta en tur ned dit, da, altså. Vi noen kompiser som skal more oss litt på lørdag, så trenger vi noe narkotika. Har du det? Er det morfin, er det gjerne? Du snakker til normale folk nå. Men jeg bare har hørt at dere eldre ofte selger reseptene deres Nei, til oss unge, så vi kan ruse oss, skjønner du? Hvilke resept? Vi bruker ikke medisiner, jeg. Eneste jeg bruker, jeg kommer på pol og kjøper meg en handling. Da du reklamepause, folkens. Klipp ut katta, ta din øl, jeg straks tilbake. Velkommen tilbake til Rikets Trøst. Aller først vi nødt til å snakke om Kristin Krohn Devold. Hun blonde med de urelige krøllene som fortsatt landets forsvarsminister, utrolig nok. Hun har jo tidligere blitt kalt milliardsprekken I pressen, og det ble hun veldig sur for. Men ærlig talt, Kristin, jeg synes faktisk det ville vært veldig hyggelig hvis noen hadde kalt meg for milliardpikken. Mandag satt Devold I åpen høring og forsøkte så godt hun kunne å padle seg unna alle fadesene sine. Men hun greide ikke å dekke over det faktum at hun faktisk en helt sykt dårlig forsvarsminister. Kanskje den verste vi har hatt siden Arbeiderpartiets Christian Monsen fikk det for seg at han skulle legge ned landets forsvar rett før tyskerne invaderte Norge. I senkveld på TV2 så har jo Harald Rønneberg en fast post som heter «Harald gjør ting han ikke kan». Mange mener at Kristin, som forsvarsminister, har foretatt et vedvarende stønt I samme sjanger. Men det viktig å få fram at hun god til veldig mange andre viktige ting. Se på dette her. Alt for mye skummelt rot, alt for store floker, alt for store roter.
Nå må dere tenåringsjenter være så vennlige og tilte de små hodene deres opp fra mobildisplayene, så skal dere få noe dere kan snakke om på jentedassen på skolen I morgen. Her Henke med en ny utgave av det tilsynelatende ekte chatteprogrammet Punch. Mange damer dumme og deilige, ikke et vondt ord om dem. Men nå har jeg fått en gjest som hverken kan kalles dum eller deilig. Eller, nei, som beviset for at man ikke trenger å være dum for å være dame. Sånn det henger sammen. Dette med mensa, det har ingenting med mensen å gjøre, sånn direkte. Nei. Nei. Da vet vi det, fordi at det hagler med spørsmål om mensen og jordbæruke, og kan vi ha sex under jordbæruke uten dong og bla bla bla, sånn at vi bare dropp det. Dette IQ. Stemmer ikke det? Det stemmer. Hvilken rase den mest intelligente her på jorda? Nå vet du hva? Det tror jeg ikke det gjort noen spesielle målinger på. Ja, for jeg var på videoschappa I går, snakket med en av våre nye landsmenn, skjønner. Videoen kostet 40, jeg kjøpte en Smarties til en tier, og så kom, da sa han så, ja, det blir 60 kroner. Og det litt sånn, det sier vel noe om at han ikke var, at akkurat de gutta der ikke alltid like orge. Nei, ikke nødvendigvis, kanskje han konsentrerte seg om noe annet, var nyforelskeren og sånt. Det alltid lurt å være smart? Vil du si det? Om det lurt? Ja. Nei, det ikke alltid en glede og lykke. Jeg hadde en kompis som studerte oppe på Blindern, som var ja, I utgangspunktet jævla ordentlig fyr, som ble smartere og smartere og smartere etter hvert som han studerte, og ble mer og mer tenksom. Mm. Og forsvant litt inn I seg selv, og til slutt så fløy han bort på barnehagen på Blindern og blotta seg til unga. Mm. Altså at det kokte I pæra på han. Det tyder vel på at det kanskje ikke alltid helt genialt å være genial, hvis du kan bruke det. Nei, det nok en... Du har nok rett I det. Vi skal til reklame. Vi snakker tilbake. Yes, dette synes jeg går dritbra. Jeg synes vi har en rimelig unik kjemi, eller? Ja, Henke. Ja. Det synes jeg. Dette ja. Helt spesielt. Ja. Så kult. Jeg må nesten tryde på hva... Ja. Om du har noen planer for det, eller har du type? Nei. Vi på der nå? Nei, nå Nei. Vi på reklame. Du helt sikker på det? Ja. Bigster vi for Guds skyld på reklame, hvis ikke så har jeg dret til på draget. Sitter jeg her og sjekker opp nettavholdningen midt på lufta. Ja, det var sånn. Men du har kanskje planer I kveld? Mener du alvor? Ja, jeg seriøs. Det en, ok, det har jeg I hvert fall ikke funnet på. Wow. Ok. Ok. Ja. Ja. Jeg gjerne I hvert fall, altså sånn... Ja, greit. Ja, da tar vi kaffe eller pils eller whatever da. Ja. Så jeg bare våre bærer. Ok. Nå ble jeg litt sånn gira meg. Må du ikke si det til deg da? Nei da. Vi tilbake her I Punch, snakker om IQ. Jeg har brukt reklamebøsten til å greie å sjekke opp Anne-Lene her. Jeg hadde lovt at jeg ikke skulle si det. Ja. Så nå blir det IQ-dame på unge Henke. Vi får se. Takk.
Hver uke ønsker vi å gi kunstig åndedrett til små og svake grupper som ikke slipper til så mye ellers. Vi skal ha respirator. I forrige uke hadde vi besøk av en representant for samefolket. I kveld skal vi slippe til en enda mindre og mer utsatt gruppe. Det er vel nesten å trekke det litt langt og kalle det for en gruppe, faktisk. Det er vel mer snakk om en og annen enkeltperson. Nemlig topputdannede, ressurssterke innvandrere som faktisk jobber med det de er utdannet til. Med meg her i badestampen så har jeg forsvarsadvokat Abid Raja. Velkommen, Abid. Ja, takk skal du ha. Hyggelig at du kunne komme. Det er sikkert mange som lurer på hvorfor i all verden vi befinner oss i en badestamp, og det har ikke noe med at du lukter vondt eller noe sånt å gjøre. Det er det mange innvandrere som gjør. Nei, det er rett og slett for å skape en god og litt hyggelig stemning her i intervjuet. Ja, altså det er hyggeligere å sitte her sammen med deg i boblebad enn å være på Oddvar Stensrud sin holdgang og få den der moralske pekefingeren i trynet hele tiden. Så det er der. Ja, føler du deg litt forfulgt av Oddvar Stensrud, eller? Ja, litt sånn innimellom. Ja, så du tror at det kanskje kommer til å bli kjempehyggelig her? Ja, her blir det jo kjempe. Vi får se. Men du, bading generelt, er det noe dere gjør ofte, eller? Nei, så nå har jeg jo, etter dette så har jeg sikkert badet for resten av måneden nå. Ja. Men kan du svømme egentlig? Nei, egentlig ikke. Det er litt lett for å drukne i den her. Så jeg håper du er sånn svømmelappen, som det sikkert heter. Men du... Du har vokst opp i Norge? Ja, så vidt jeg vet. Ja, ja, men du ble aldri, slo aldri foreldrene at det kunne være en idé å sende guttungen på svømmekurs? Nei, men altså, ikke sant, vi har sånn, vi har sånn underkua alle sammen. Ja, da ble det litt varmt i ræva di, ja. Var det tåa di, eller var det bare en av dysene som var stilt ut seg? Ja, altså, de bobler det kommer ut av deg nå, Otto. Det er hyggelig at det bobler litt i karret, vet du. Men stort sett så er det bare barn av rike foreldre som får en såpass feit utdanning som du faktisk har fått.